og velkommen til en ny video. Det jo litt spesielle tider nå. Veldig rart at alle liksom er inne. Man har plutselig ingenting å gjøre. Man kan ikke møte vennene sine. Det liksom veldig rart. Veldig rar tid dette her. Og selvfølgelig veldig grusomt. Og jeg tenker at disse to ukene her, hvor ting er veldig hysterisk, så skal jeg prøve å lage masse videoer til dere, sånn at dere har ting å se på, og sånn at jeg har noe å gjøre. Og ettersom jeg da, of course, er mye hjemme, så blir det kanskje litt inspirasjon til dere også, hva dere kan gjøre hjemme, når dere kjeder dere. Så nå da, i dag, så er planen at jeg skal rydde klesskapet. Jeg skal tømme det, og så skal jeg sortere litt og brette, kaste ut ting som jeg på en måte ikke bruker, fordi jeg får ikke igjen de to nederste skuffene mine, fordi det er stappfullt av klær. Og problemet er at jeg bruker ikke alle de buksene som jeg har, og da er det ikke noe vits å ha en hel skuff full av 40 bukser, liksom, som du ikke bruker. Jeg la jo ut en sånn greie på Insta-story i går, hvor folk kunne skrive hva slags videoer dere ønsker, og det er faktisk veldig mange som liker når jeg rydder og har liksom fort fyll på ryddinga og sånt, fordi ja, det er tilfredsstillende å se på at man rydder. Men også kanskje man får litt motivasjon selv til å begynne å rydde. Så det skal jeg i hvert fall begynne med nå. Så her må det skje noen drastiske tiltak. Så har jeg altså en skuff her som er 100% kaos. Jeg vet ikke hva jeg skal... Altså det er sånn, oi, hvor er den toppen? Skal vi se. Og så begynner jeg sånn. Og så har vi denne her. Fullt av svarte bukser. Jeg har null kontroll på om noen av disse er til å bruke. Så her gjør jeg rett og slett bare sånn. Jeg tar den til slutt. Jeg kan ikke blande for mye her nå. Så jeg tenker at jeg starter med denne. Hvor begynner man, liksom? Mesteparten av sommerklærne mine i boden. Så, men jeg har noe skjørt her sånn, tilfelle man pynter seg en gang iblant. Den her opp for liten. På en måte et lite system hvor skjørt er på den siden, og så er på en måte joggebukser og så olabukser. Sånn at man har litt kontroll når man går ned i skuffen. Allerede nå har jeg jo mega mye plass, og jeg er egentlig kvitt veldig mye her. Så det lover godt. Get up and try again.
egentlig den skuffen her allerede ferdig. Av den som på en måte var inn fra før, så har jeg allerede kvittet meg med ganske mye. Så den ser grei ut nå. Det kommer garantert noe mer fra den svære haugen borti her. Men da har jeg i hvert fall fått organisert litt, enda med vasken. Jeg tenker vi går over til den delen der oppe, fordi nå ligger den allerede mye på gulvet. Og så kan vi ta for oss denne rotoskuffen etterpå. Jeg liker å samle alle ledige kleshengere på ett sted, sånn at jeg på en måte kan nå... Så det vet at jeg har kleshengere til overs. Nå har jeg liksom allerede en haug av ledige kleshengere der. Så det var jo en ting. System at liksom bluser og skjorter er liksom på en side, og vanlige genser på en annen side. Og de tjukkeste genserne kan flyttes opp til hete genserne. Allerede masse plass her sånn. Kanskje jeg kan få plass til å sette litt sko eller vesker inn i skapet også. Men da slipper jeg å ta masse plass andre steder. Jeg ser nå at dette skapet er noe helt fri møkkenet. Vi vasker etterpå. Du må dessverre gå. Bruker ikke deg. Bruker heller ikke denne. Hvorfor så vidt ikke denne heller? Jeg tror siste gang jeg brukte denne her var kanskje 10. klasse. Men jeg har alltid bare tatt vare på den, for jeg synes den var så kul. Så jeg har litt ikke turt, men nå dør jeg. Da kan jeg gå over til den haugen her. Her står en liten sokk som er Bella sin. Vi går over til den haugen der, sånn at det mest sannsynlig får seg en plass her et eller annet sted. Den her har jeg brukt rett etter å ha tatt med selvbrunning. Sånn ser det ut da. Det må vaskes.